Hej tid og velkommen til mitt video. Get to know me video. Jeg har finnet spurningar. Jeg skriver en konflott. Her 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Og jeg spurningar. Og jeg mener å svare øtlån så godt jeg kan. Så lät oss bare börja. Første spurningar. Hvordan gammel er du? Jeg er 28 år. Jeg er født 19. februar og i 1988. Hvordan eitir du? Jeg eitir Maria Fruja Godsen. Hver er du fra? Jeg er fra Havn. Men er faktisk mer estringur. Mamma er Øndafjør. Og pappa er så å si fra, ja, han er fra Havn, men om mamma hans her, hun var fra Norskala. Så ja, sen mer estringur er jeg. Hever to syskjen, ja, vi mer er vi 4 syskjen. En batje, han eldst, så kommer en syster, og så kommer jeg, og så kommer lilla systeren kommer. Indis makeup brand. Illa favorit makeup brand. Her er nok sånn men jeg pleier å si slik, med damer raljer med slik, du har gode kvaliteter, og pruseren er rimeligere. Så har vi bestilt meg, jeg blir ved å si det, jeg har bestilt meg fra Makeup Revolution, og det virker som at det er en sånn slag bøylet, men gode kvaliteter. Så jeg har ikke finnet pakken enn, men jeg kommer jo også til om first impression og alt det her. Da pakken kommer. Så kommer neste spørninger. Når begynner du at have AHA i make-up? Altså, ordentlig seriøst. Så börjar jag ta Georges här sjöarna, som är 2 år nu. Så 2 år sedan börjar jag att vara ordentligt seriöst dama makeup. Så jag hoppas att du får spåringen ordentligt här. Hvordan några pengar brukar du på makeup? Kärken som man säger i Virgin Egg. Men det halte jeg faktisk ikke. Eller kanskje også sier, oh my god, men ja. Jeg pleier som oftast å bestille, ja, jeg bestiller for det meste. Og da pleier det å være maks 300, tror jeg at slipper fra å betale 12. Så 300 kroner. Men jeg kan også kjøpe i førjen, og her betaler jeg ikke først ikke 12. Eller, jeg kjøper en handle. Jeg vil si cirka 600 kroner. Jeg har alltid ikke det så nek. Men ja. Whatever. Gøng du høgt opp i mestjer?
Jeg vil sige faktisk nej. Det gjør jeg faktisk ikke. Men damer faktisk alt make-up. Så nej. Jeg har ikke høyt på mørk. Altså det er som mørker som jeg slet ikke har råd til å kjøpe. Så ja. Hva er din indeskuro og kvui? Min indeskuro er jeg tror ikke uttale henne nå. Shanox, nei, hva sier hun? Hun heter ja, han er fra Australien. Shannon, alt hun heter. Han har dømt meg vel ikke etter. Og J.D. Madden. Ikke Jade. Og her, Jade Madden. Og så ble jeg eisen ikke etter S-M-L-O-X eller XO. Ja, jeg skal skrive det så det er så kjent. Og så pleier jeg å hitte etter Huda Beauty. Han har hitte faktisk rettelig ikke etter reisene. Hun er simpelthen så donalig. Og så hitte jeg etter Carly Bible. Carly Bible. Ja. Men jeg vil si at min yndes, det som börjar i hitte etter, det var hun selv. Hun heter Stephanie. SMLXO. Som jeg skriver her bort her. Han har börjat faktisk i hitte etter. For cirka 3 måneder siden. Og jeg har fyllt den alle veien for å ta. Og så börjar jeg eisen i hitte etter Carly. Om samma måned. Ja, samma tøyna. Men min favorit bant nu er Huda Beauty. Hon er simpelthen så jeg er ordentlig pen og virker ordentlig til at hava sånne ting på hyllene. Og jeg har lært faktisk nekv av henne. Så jeg börjar hitta etter henne av YouTube. Så er det neste spørninger. Atla to er at lære til makeup artist. Og Sverige er ja. Men jeg skal først finne penger. Det er problemet som er pengene og at jeg ikke kan få nye. Tror at jeg er en jente som er avhengig av kjæresten. Jeg vet ikke, man er ikke si at utbygging er å stoppe noe, men ja, jeg brenner for jeg ble makeup artist en dag, eller en av feriene i livet. Jeg er alt mer her en utbygging årene 30 hvor jeg er i 80 nå. Så 2 år, 2 år. Så skal jeg ha et prøk på at jeg er makeup artist. Næste spørninger. Hva er det at du damer vi make-up? Ja, hva er det? Men damer vel at her er nekva farver. Man kan skapa ansiktet i klandre. Jeg tror ikke forklare meg selv hva som er, men til farvene, møvleggene man hever, at skapa
ansikte flottare. Bara konstren och det dammar man rättliga väl. Nästa spurningur. Hvað tvin undis illa favoritmatur? Tama sia kylling. Jeg elsker kylling. Og jeg elsker førska mat. Ta og et jeg ikke grind. Men jeg er ikke med grindadrap. Jeg eter ikke grind, nei, men jeg eter fågl. Og jeg eter sei. Og ja, jeg drikker ikke mjølk, det gjør jeg ikke. Då jeg blir trång av det. I lungene, jeg har astma. Og ja, kylling. Jeg elsker pizza, eisne. Men ja, kylling. Hva tvin undis filmer? En filmer som kan få mig att gråta är PS I love you. Alltså. Jag kan sitta och tutbrölla till den. Men en filmer mer damer rättliga väl är, alltså här är redan inte urväl, men The Town, damer man väl, hvis det ska vara en actionfilmer. Og jeg elsker kærleiksfilmer, så som The Notebook. Og ja, det kan godt være ikke komme tanker om noe på nå som jeg tar meg ordentlig vel. Så ja, jeg holdt det det. Neste spørning går. Hva det tunar interesserier? Mine interesserier, eller favoritserier, og jeg har ikke faktisk rettelig jeg vet serien bare nå. Et nikvån. Bare nå har jeg etter Californication, etter Airfair hitje. Og så har jeg etter New Girl. Og Law and Order. Jeg elsker Law and Order. Keeping Up with the Kardashian heter. Heter Paradise Tell. Vi heter Luksusfällan. Og heter etter Familjen fra Bryggen. Hva det heter? Deadliest Catch. Oh my god, Marie. Jeg er ikke etter øtland. Ja, jeg er akkurat lige ved en serie som heter Switch at Bird. Halt jo nødt så. Ja, jeg kan ikke komme med tanker om det akkurat nå. Det kan godt være jeg glemt akkurat serien. Så kommer andre spørninger.
Industrinkur. Hvis det skal være alkohol, så er det øl. Jeg elsker øl. Og jeg elsker... Hva heter det? San Francisco. Jeg elsker San Francisco. Jeg kan ikke drikke... Hva heter det? Rom og cola. Så jeg får blackout. Jeg får blackout av det, og jeg kan helst drikke Red Bull og Jägermeister, eller Jägerbomb. Det får jeg også blackout av. Så nei. Og hvis det skal være uten alkohol, så drikker jeg for det meste bare juice. Og tyvärr är det begynt att dricka sodavatten efter. Och hvis det ska vara sodavatten så är det Jolly. Så kommer en annan spurningar. Er du gift? Om jag är gift? Nej, det är jag inte. Men jag är allt mer giftast. Ena för löjvna. Ta i handtekst så ser man för nyra knä. Det är allt. Vi där bara vi samman nu i 8 år och på februar 8 år och tror jag man är alltid det. Ja, vi vill samman. Og så er vi kommet til sørste spørning. Det er... Nei, vi er ikke kommet til sørste spørning. Det er 2 spørninger etter. Hva kjøper du make-up? Ok. Jeg kjøper make-up fra... Altså, jeg begynner fra her i ikke online. Jeg kjøper make-up fra Matas, og jeg pleier å kjøpe make-up fra The Body Shop, og Glimmer. Aldri jeg pleier å kjøpe. Jeg kjøper ikke sånn ek fra Make-up Store, og jeg føler selv jeg har pengene til det. Så ja. Og hvis det skal være online, så kjøper jeg fra makeuponline.dk. Her er supergodt service. Kjøper du dømes, bestiller en pakke av mat, så er han i postkassan mikdeg, etla frukjøtteg. Så godt er det. Og det er alltid ordentlig pent pakke inn til dem, og i papirer, og du får bombe i. Og du får så et kost minus 5%. Det blir man å få. Men ja, jeg så finner jeg en rabattkode til munnkjølpen. Jeg kjøper herfra. Og jeg får minst 30% da. Så det er nok så cool. Du vet at jeg har samstarv med deg. Så ta det om meg vel. Og så er jeg bare å kjøpe fra Makeup Revolution. Ja, Makeup Revolution er jeg bare å kjøpe fra. Jeg håper til gode kvaliteter, eller så som jeg ser videoen og kjøpeltje, som går av YouTube, og så gjør ikke timen, så skulle det være godt. Jeg har også kjøpt fra lookfantastic.com, alltid det. Da kjøpte jeg så eskjener
goodie bags alltid tajter. Nej, jag vet inte. Alltså boxnar. Ja, det vet jag vad man. Ta köpte jag ta. Och jag fick bara öjna så jag tog inte köpa vi. Tog jag teckna alltid om börst så läsna. Nästa spurningar. Er du chattepersoner eller hundapersoner? Og jeg vil si at jeg er chattepersoner. Jeg elsker chatter. Der så fittar og passer seg sjølvan. Og ja. Jeg slipper fra å gå tur ved dem. Nei, faktisk. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet at jeg er chatter. Eller en frens. Som til Mick. Men han ble vekk. Han var rævlig sjukur, og jeg råk mye at han var gamset, og at han var orskaismar. Så han ble vekk. Og ja. Så men med damer er så vel hundar. Men jeg synes ikke bensje for hunden. For jeg var ærlig, jeg er bensje for hunden. Men det er ikke alle hundar er bensje for. Siste må en Susanna. Sjekren til henne. Det er faktisk sjekren som eier hunden. Den hunden er ikke bensje for. Som heter Ben. Men ja, jeg er bensje for hunden. Det var veldig godt innrammet. Nu ble dette video så lengt. Så jeg får si takk for spurningene. Og jeg håper du får en ordentlig gående. Jeg har fri det, så jeg får en nyttan. Jeg skal til arbeids etter morgen. En mega video kommer nok i vikskjøftene. Jeg har forsømt ikke når jeg synder. Jeg tar følge jeg av meg. At jeg har forsømt ikke når jeg synder ved at gjøre mega videoer. Så det er alltid mer for å gjøre. Ja. Og så bor jeg bare et slags pakken som skulle komme kjøtt. Som sagt, jeg håper du får en gående, og takk for ditt hijavi. Du er velkommen å følge meg på Instagram, Facebook og Twitter. Og hva er det? YouTube. Bye.